I dag skal du få se unboxing av BenQ Instashow, en løsning som lover smidig, trådløs og enkel overføring av lyd og bilde på møterommet til halve prisen. Hvor enkel den å sette opp, og holder den mål? Følg med og se. Hei, Alexander her fra AGS. Instashow fra BenQ kommer i en nett liten eske og skal inkludere alt du trenger for å koble deg enkelt på møterommet. Vi har fått låne vårt eksemplar fra den norske distributøren EET. Under lokket finner du hovedenheten som kobler deg trådløst opp på skjermen eller prosjektoren. Her følger det med to antenner som vi skal montere på litt senere. Du får også med to enheter som du kan koble til en PC eller Mac for å overføre lyd eller bilde trådløst. Du kan altså bruke dem på to forskjellige maskiner ut av boksen. Og her er det verdt å legge til at det er mulig for deg å kjøpe flere. I denne posen har BenQ lagt alt du trenger av kabler til strøm, monteringsbranketter, HDMI og USB for å koble opp systemet til din skjerm eller prosjektor. Enkel bruksanvisning ligger også med, og den blir nyttig når vi skal koble opp alt sammen litt senere. Og denne boksen er både praktisk og nyttig å ha på møterommet til å oppbevare tilkoblingsenhetene så de ikke blir borte for deg. Da står vi her oppe på møterommet vårt. Så la oss koble opp den her nå og se om den duger. Takket være den enkle bruksanvisningen som følger med er Instashow enkel å sette opp. Du kan starte først med å montere antennene på hovedenheten. Disse skal motta bildet og lydsignalene fra PC-en. Som du kan se er det både en USB-strømkontakt og HDMI-utgang på boksen. Disse skal du koble til USB-kabelen og strømadapteret som følger med. HDMI-kabelen plugger du enkelt inn i HDMI-utgangen. Du kan også bruke strøm fra en USB-kontakt på skjermen dersom du har det, så ser det enda penere ut. Jeg plasserer bare boksen her nå for testens skyld, men BenQ legger ved mange mulige monteringsløsninger sammen med Instashow. Du får blant annet en monteringsbrankett for veggmontering, ferdig dobbeltsidig tape eller reim slik at du kan spenne fast boksen bakpå søylen på skjermen. Her finner du garantert en løsning som passer til ditt møte. På skjermen skal du nå kunne se et bilde fra Instashow som forteller deg at alt nå er klart for møte. Nå gjenstår det bare å koble den lille overføringsdonglen i PC-en og se om alt fungerer. Donglen trenger to tilkoblinger, strøm som den får fra USB-porten på maskinen din, og sist men ikke minst HDMI. En fordel her er at BenQ Instashow ikke trenger å installere drivere på maskinen slik mange andre tilsvarende løsninger gjør. Har du ikke HDMI, men for eksempel DisplayPort eller noe annet, må du ha en overgang selv. Nå er det bare å koble til USB-kabelen først, og så HDMI-kabelen fra donglen inn i maskinen din. Du kan se at aktivitetslyset på donglen aktiveres, og når du ser at donglen har fått et grønt lys, er alt klart. Nå er det bare å trykke på knappen for å koble opp PC-en mot skjermen. Og som du kan se, vises skjermbildet fra PC-en raskt og uten problem på skjermen. Du kan skifte modus fra presentasjon til video. Det gjør du ved å trykke her på knappen som du finner på siden av donglen. Husker du boksen som du fikk med? Den passer perfekt inn på møterommet og hjelper deg å holde orden på donglene slik at du ikke mister de. Så hva synes jeg om BenQ Instashow? Jeg synes faktisk den her var veldig, veldig bra. Fordi den var veldig enkel å sette opp. Tok meg under 2 minutter å sette opp hele greiene sammen med PC-en for første gang. Instashow koster ca. 7-8000 kroner, og det er halve prisen det i forhold til tilsvarende løsninger. Ingen driverinstallasjon er også et pluss, som gjør det mye enklere å bruke løsningen i forhold til andre. Hva synes du? Kunne du tenke deg en BenQ Instashow på ditt møterom? Det var alt for denne gangen. Likte du videoen? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.